Viktig å få en dusj med sprit på en dag som dette. I dag så kan folk forhåndsstemme, både i Haugesund og i alle andre kommuner, Eli? Det stemmer. Nå starter forhåndsstemmingen på skikkelig. Er det sånn at på grunn av dette med spriting og korona og sånt, så kommer flere folk til å benytte seg av dette, tror du? Ja, altså jeg tror jo det. At folk vil være sikre på at de får stemt. Og nå har vi jo fra i dag og helt til 10. september har vi forhåndsstemmene åpne. Forhåndsstemmelokalene åpne. Så jeg håper og tror at mange kommer til å benytte seg av det. Vi vet ikke hva som skjer. Det kan bli smitteutbrudd, og da kan det være greit å få gjort det. Hvis du har bestemt deg for hva du skal stemme. Servicen er på topp her, ser jeg. Det er nok av folk i arbeid på en dag som dette. Ja da, vi er lovpålagt at vi skal ha folk, minst to, som tar imot stemmer og en som rettleder. Ja. Så her er de godt bemannet. Åpnet klokka 20 i dag morges, altså. Har det vært mange innom så langt? Ja, det har vært ganske bra med oppmøte. Vi er nesten litt overrasket også at det kom så mange så tidlig. Og det kom rett etter klokka 20. Da var det gjort. Ja. Pleier du alltid å forhåndsstemme? Ja, egentlig. Hvorfor gjør du det? Slipper stresset på dagen. Valgdagen. Ja. Har du noe med koronaen og sånt å gjøre? At det er litt safere å være litt færre folk? Nei, egentlig ikke. Nei, det er bare vanlige ting jeg har gjort i mange år. Hvem var det som fikk stemmen i år da? Nei, det må du lure på. Det er privat, det er hemmelig. Men. Men utenom hovedlokalet dere ser i Kjerkegata, hvor andre plasser kan folk forhåndsstemme? Nede i Haraldsgata 76 har vi åpnet klokka 12 i dag og har åpent til 9 alle hverdager nå i forhåndsstemmeperioden. Og i Atmelundal, ja. Rett overfor rådhuset på en måte, på hjørnet der. Ja. Ja. Og ellers? Og i tillegg så er vi rundt på alle institusjoner. Videregående skoler, fengselet, sykehuset. Ja. Så det skal være gode muligheter for å få avlagt forhåndsstemme.